Knut Vole heter jeg. Jeg er fra Lom. Jeg driver en turisthytte inne i enden på dalen her. Og så er jeg med i tamreinlaget i Lom da. Ja, nei, det var en artig opplevelse det. Det er ikke så mye som stoppet denne doningen der, tror jeg. Kjøreteknikk man jo har for å kjøre dette, men nei, det var artig. Det var en fin opplevelse. Så kjørte du på is og sånn. Hvordan var det? Ja, nei, det er noe støtt. Mange tanker før du kjører ut på is med alle kjøretøy, men følte seg nå egentlig trygg da. Men hvis den datt gjennom, så datt den jo bare gjennom. Den blir ikke borte. Så det var, nei, det var greit det. Hvilke kjøretøy bruker du i dag? Vi bruker beltevogn 206 for persontransport. Og så bruker vi snøskutere og sekshjuling på annen transport da. Så dette var en annen type farkost, og trøbbelet vårt er jo å komme hjem til om våren. Og da har ikke støttet like bra før, og da tror jeg dette der er litt rann bære. Da kommer du vel hjem til, skulle du tro. Hva er utfordringen? Nei, utfordringen er at det kan bli bart og bløft over natten. Så en dag er det fint skuterføre, og dagen etterpå er det bløft og bart. Og da er det ikke støtt du kommer frem med snøskuter eller beltevogn da. Men dette her bør nå egentlig gå både på skjog og vatten og steinreis da. Så da er det trygghet at den kommer hjemme da.